Hallo, hallo! Hei, hei! Og god 22. desember! Hei. Går litt fort dette her, synes jeg. Det begynner å gå inn på meg at det er jul om kun 2 dager. Det er lille julaften i morgen. Det er bitte lille julaften i dag. Så i dag har jeg det julestemningen slått meg i hvert fall. Har du hatt julestemning? Ja da, jeg lever i julestemning. Du lever i julestemning. Hva er oppskriften til det? Nostalgi og musikk og lukt og julepynt. Oh. Og julemat. Så nå står du her og koker grøt til 50 porsjoner, personer, har vi laget grøt til her. Så vi er spent på hvor mange som vil komme og være sammen med oss på julefest og spise grøt. Så hjertelig velkommen og henge med oss på julefest. Jeg tror dette blir veldig koselig. Da er vi altså hjemme igjen etter julefest, og hva er det hvis det skjer noe, Nami? Nå, i dag så sto det på julekalenderen at barna skulle pusse og legge og sånt innenfor de voksne. Så nå skal jeg det. Hva du skal gjøre nå? Skal du pusse tennene mine? Ja. Ok. Hør! Så vi har sett på en julefilm og har fått litt familiefest. Nå må du rydde noe, ok? Hei, Triv. Så koselig. Nå har vi fått julelys her. Vi skal legge mamma og pappa. Det blir gøy. Hva skal vi synge, mamma? Meg, når jeg søker deg, min Herre, min Gud. Vi kunne legge oss før mamma og pappa. Amen. Alle. Så skal mamma og pappa sove. God natt. Natt til mamma og pappa. Natt til natt. Pallion!
Dere må ly oss, kjære venner. Føler dere at vi er så sinte på dere? Hvis dere ikke lyer oss nå og sovner, så må, vi, så må en av dere sove på et annet rom, ok? Sånn, ja! Dere. God natt. Sov nå. Jeg er bare så streng mot dere. Og han bare, ja, men det er det voksne gjør. Hva med sølandskipsen?